Hei og velkommen tilbake til Limbo episode 2. Og i dag så fortsetter vi med mer skumle ting. Ouch. Og jeg har en idé. Han vil kjøre. Nei. Totally failed. Ouch. Hysj, noe bruk. Han vil se. Å, ja. Ha! Å, pressure plate der. Shit. Ok. Hvordan skal jeg ta de? Hele gjengen. Skal vi se. Så vi får bruk for den her. Oh.
Og jeg løper fort her. Sånn. Går ned her. Sånn. Jeg er akkurat der. Nå skal jeg leke skikkelig Tarzan. Kom igjen, kom igjen. Yes! Ha! Hva kan bli bedre enn dette? Hva i alle dager skjer?
Dette ser ikke bra ut. Nei, ikke space, det er ikke sånn man hopper i limbo da, tuffs. Skjønne, bla bla bla. Jeg Bare hyggelig. Takk for hjelpen. Det var noe hjelp. Hva i Ambrosia? Nei, ikke vær redd. Du, kom da. Stakkar. Jeg må hjelpe han. Kom da. Nei. Åh. Åh. Oi, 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 oi. Her ble det stor. Okay.
Greit. Vi er tilbake. Det skjedde tydeligvis noen problemer. Så vi starter her. Gjør sånn. Hva er det? Oi. Ups. Herregud, dette spillet er så creepy. Dette liker jeg ikke. La. Jeg tar den der. Klatrer opp her. Herregud, så bråkete. Den der. Så tar jeg den. Så fort jeg meg opp der. Sånn. Ok, jeg aner ikke hvor langt opp denne går. Kom igjen! Shit! Thank you.
ta den der. Prøver der. Så drar vi. Nå tror jeg vet hva jeg skal. Åpne. Nei, det var nesten. Nå vet jeg det. Hvorfor skjer det? Aldri så nære. Der. Så tar jeg en der. Shit. Ok. Ikke det? Nei, da er det noe. Ok, denne gangen, denne gangen. Hvis ikke så bare hopper vi over det. Så dytter den. Der. Så går jeg fort der! Shit, funker det? Hoho! Oh. Those skills, man! Those skills. Var deilig. Skal vi se. Oh shit, stopp! No. Vi klarer denne her. Sånn. Den flyter opp der. Lukk igjen den. Klatrer opp her. Så der. Der. Så hopp.
jeg sånn. Ja da. Jeg er gjerne 3 minutter til å spille. Ok. Vær så snill. Åh! Vær så snill. Sakte fyr. Ok, orker ikke mer. Jeg bare klipper bort denne delen. Siden den er kommet til å ta litt. Ok, jeg fant ut. Jeg må vente på at det røret kommer opp. Siden du ser at det sklir sånn der. Jeg tror vi avslutter der. Tusen takk for at dere så på. Jeg vil gjerne at dere skal like videoen og subscribe. Hvis du skal støtte enda mer, så kan du legge igjen en fin kommentar. Ha det bra. Boop!